på vei til Syverstadvannet fra Bjerke. Men jeg kan bruke det når jeg vil. Ja vel. Jeg bare skriver en lapp. Godkjenning. Eller lån. Ja. Det er så mye tømmer som står, altså. Rette fine år. Her er vi bekken, her er vi sildrer. Vi rundt her. Både rød og blåmerket løype også her. Her er det små dammer. Her, ja. Fyller seg opp. Her renner det unna. Det er 9. november i dag altså, er det ikke det? Jo. Ja. Og så flott farge i skogen enda. Her har han brent opp løypemarkene. Ja. Det er jo ikke pent gjort. Hvis det er gjort med som hærverk. Det må jo være det, for det skjer ikke av seg selv. Sånn, da har vi gått gjennom skøven ca. 3 kilometer, og nå er det bare følgeveien her bort til Syverstadvannet. Ja, nå kjenner man igjen. Her har vi kommet til Syverstadvannet. Borti her så er det en gammel utenfor en kappa. Ja. Skal vi tenne bål der oppe som sist gang der borte, eller? Ja, det går til det. Stille og rolig skøven i dag. Ikke mye krusninger på Syverstadvannet nå. Det er bløtt overalt, og regnet han så kraftig de siste dagene. Men i dag har jeg vært utrolig heldig. Vi ser til og med antydning til blå himmel.
Så nå skal vi finne sted å sette oss ned, og så skal vi tenne litt på bål, og så skal vi ha lunsj. Men vi kommer til fine plasser her nå, hvor det er greit å tenne bål, uten å lage skade på naturen, for her er det satt av plass til det. Her er det bålplass. Med fin utsikt mot sjøen. Ja, Tor, nå kan du ha det så godt. Nå er vi ved Syverstadvannet og tenner bål. Og du må være hjemme og feire bursdag. Vi har det veldig deilig her ute. Bedre skal det bli. Ja. Får vi varme i bålen også. Se her. Ja. Ikke regn heller. Ja, ikke er det regn heller. Kan vi gratulere med sånn samme? Så, gratulerer med dagen, Tor. Gratulerer med dagen, Tor. Ja. Det er vanskelig å se, han forsvinner litt, men han var oppe kraftig et øyeblikk. Ja, han var det. Mm. Ja, brenner det bra nå, og må vi ha litt over hodene, for det regner litt innimellom. Nå er det stopp igjen. Ja, det er det. Veldig lokale. Veldig lokale og hukkige regnbyger som kommer, ja. Nå kommer sola frem også, ja. Men den her er ingenting. Den er fast. Her har vi fruen ferdig innpakket. Ja, nå er vi på vei hjemover. Siste glimt oppover til dette vannet her. Det er en lang, lang rekke i skogen her. Ikke hatt en spesielt lang tur i dag. 3,5 kilometer hver vei. Her er det skikkelig krokete skog. Ramlet litt ned på kryss og tvers. Så det er bekken eller en fin fly. Her kommer til og med en bilkjørende. Kommer en bil. Jeg drypper vannet ut av fjellet når vi mosene kommer ned her. Da er vi på vei nedover igjen. Følge veien rundt seilene her. Vi går rett inn i høyskanten her nå. Vi skal nå en par 300 meter til på denne her. Vi skal ta nede i skreven og syre det. Her er det mye vann i stien, så da går vi utenom. Nå kommer damene etter der borte. Her er det mye stein, men vi bor jo nå midt oppe på Rale, som går gjennom Rokke og innover her mot Halden. Så vi er midt oppe på hele Morena her igjen. Så her er det jo sten, uansett hvor man snur og titter den i skaven. Her
Her kommer jo sola som bare den nå, ja. Det var meldt at det sur klarna opp i dag, og det gjør det faktisk. Her er stien blitt en liten bekk etter halv nedbøren det siste. Siste døgn her måtte hjemme kameraten som går 50 millimeter på ett døgn nå i måleapparatet hans. Men det i går regnet jo bøtta ned hele dagen, så det er ikke noe rart. Men 50 millimeter på et døgn er ikke dårlig. Her renner det vann overalt nedover. Mange små bekker her, ja. Vi ser om jeg får med noe av vanndråpene her i... Det blir ikke skarpt. Det er så fint å se vanndråpene som henger fra trærne med sola mot. Det er også litt sleit og bøtt å gå. Heldigvis ikke dype puttene her, så jeg enda ikke bløt i bena i dag etter snart har gått 5-6 kilometer i det været her. Eller for det føre her. Ut mer åpent lende igjen, ja. Fin tur i dag. Klart og fint vann som gjør her. Mye grunnset på hvordan vi bør. Ja, vi nærmer oss stadig
Stenkloppveien. Ikke langt igjen nå, før vi nede. Ser allerede huset til vennene våre, der vi har parkert. Jeg ser mølene borti trærne der.